Ice Joe Flink, Ice Joe Peace, Peace yo. Ice Joe Goo, yeah. Ja, så flinke jenta si! Ja, var det din bys? Var det din første bys? Første bys var Bonnie, og Markus som sier det. Så flink, vet du! Oi, oi, oi. Fant du pysen? Din ja. Første bys? Fant du pys? Ja, så god, vet du. Søren! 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 Hæ? Hæ? Ja, ser du helt tydelig at Arna sitter og koser i kveld. Typisk beilplass. Nå har han ikke kommet helt ned til bakken for fine mat, så går han løs på kvister og på bark. Så her han sitter i kveld. Så her driten. Han hopper videre. Typisk beilplass for haren. Ja, han bare sitter og koser. Det er ikke store områder, men det har vært overalt. Så da, når vi først finner den plassen her, så blir det los. Tips for å finne ut om sporene er ferske eller ikke, det er jo først kjenne på driten hvis du finner det. Hvis du ikke finner driten, så kan du slå litt i kanten på sporet for å kjenne om det. Om det er iset i kantene, og hvis det er iset i kantene, så er det gjerne litt gammelt, men hvis det ikke er noe is i kantene, så er det gjerne veldig nytt. Og da har det ikke rekt å fryse helt ordentlig enda.